Jeg og Sandra har ganske lik smak, så vi ender ofte opp med å trykke samtidig. Har du snurret også da? Trykker du også? Faen, følg dere med. Se, alle fire har trykket. Da blir det en del krangling oss imellom. Men Sandra vet at jeg er gaia. Vil jeg gjerne jobbe med Espen. Yes! Jeg har litt frem. Så du det? Espen Lind, altså. The Voice kommer snart på TV 2.